Klokka er 6. Mikkel har vært våken siden 4:10. Jeg er trøtt, men jeg har fått melding om at det er en morgenlevering i postkassa. Så jeg må gå og sjekke hva det er. Hva er alt det her for noe? Jeg har fått Gudbrandsdal, hva heter det? Gudbrandsdalsk ost og sjokolademelk. Og så er det to sånne bokser, og så står det: kos deg med frokost og lunsj, verdens beste tante. Hilsen foreldre på ferie. Ah! Det var jo veldig snilt, da. Så kan vi dra ting her. Det er brød. Og så er det jo noe her også. Hvis det er det her, da. Hva er det her forresten? Ser ut som noen pizzasmurgreier. Det her er sikkert lunsjen. Åh, den så sykt god. Det er to stykker til og med. Hva smiler du meg? Dette satte jeg veldig pris på. Taco matpakke snurr heter jeg fikk. Og her ser dere beskjeden. Hva er så søte da? Da er frokosten min klar. Jeg vet ikke om du ser. Jeg er så vant til å skjære brød i brødmaskinen og i butikken. Jeg tror jeg har mistet egenskapen til å skjære brødskiven. Men godt blir det uansett. Nå skal jeg kose meg med en sjokolademelk. Og så tror jeg det blir til at jeg må prøve å sove litt. Jeg tror kanskje ikke det går å ikke gjøre det. Jeg skal også få gjort i stand litt her. Sånn bare smårydda litt leker. Gått ut med noe papp og noe greier, for det tror jeg blir tømt i morgen. Jeg mener at Guro sa at jeg skulle huske å gå ut med det i dag. Og så skifte på senga og sånne ting. Gjør det klart til at Guro dem kommer hjem. Mamma kommer på middag i dag. Jeg skal gå og hente Mikkel i barnehagen. Sånn at jeg i hvert fall er der før 4, så jeg går nok sånn 3:15, tenker jeg. Og så er mamma ferdig på jobb 16:00, så da kommer hun hit. Og så spiser vi middag sammen. Guro dem er jo ikke hjemme her før sånn i natt en gang, sånn 2:30, vil jeg tro. For de lander jo ikke før 12. Jeg kommer til å sovne før de kommer. Og så tar jeg Mikkel i morgen tidlig, sånn at de kan få litt grann søvn. Petter skal på jobb og sånn. Og før vi skal kjøre Mikkel i barnehagen, og jeg regner med at han kommer til å våkne tidlig i morgen nå. Skulle ikke forundre meg. God morgen. Klokka er 9, og jeg har vært i dusjen. Petter er i dusjen nå. Og nå skal vi begynne å pakke koffertene. Jeg må pakke om posen min. Jeg hadde pakket kofferten min i går, men jeg har ikke pakket på den beste måten, så jeg må pakke om igjen, sånn at jeg prøver å få plass til så mye som mulig i kofferten. Jeg tror nok både jeg og Petter er innenfor på vekt, men at kanskje det blir liten plass i kofferten. Både jeg og Petter har jo sekk. Jeg kjøpte meg sekk på Primark. Det kan hende jeg må ta noe opp i den, men jeg håper at jeg bare kan ha liksom sånn, ja, sånn ordentlig håndbagasjeting i den når vi skal på fly. Da er vi klare til å sjekke ut av hotellet. Klokka er straks 10. Det stedet vi har lyst til å spise frokost i dag, det åpnet 10, så vi har bare drøyd det her frem til nå. Vi har også boket noe bagasjeoppbevaring på Victoria Station. Vi har lyst til å drasse rundt på koffertene frem til vi skal ta toget til flyplassen. Det skal vi ikke gjøre før 5 i dag. Så vi har litt tid nå, men da drar vi og sjekker ut. Jeg må huske hotellnøkkelen. Klokka er litt over 11. Jeg fikk sove. Jeg sov i 3 kvarter. Erik er her faktisk. Hvor er det han holder på med? Jeg bare så bilen til faren til Petter. Jeg fikk sove i 3 kvarter, noe som var veldig deilig. Men nå tenkte jeg, mens jeg spiser lunsj, som er denne greia som jeg fikk med morgenleveringen fra Guro og Petter, så skal jeg redigere videoen, i hvert fall begynne å redigere videoen som skal ut på onsdag, sånn at den er klar, for da slipper jeg å tenke på det i morgen.
Vi er en tur i Camden og sitter nå på Costa og drikker en iskaffe. Jeg har en iskaffe-mokka. Petter tok en islatte. Så nå skal vi legge planen videre for de siste timene. Da er det på tide å hente Mikkel. Jeg endte ikke med å sovne en gang til. Jeg hadde håpet liksom at jeg skulle få litt mer enn 3 kvarter. Men det skjedde ikke. Og så kommer mamma hit når hun er ferdig på jobb. Og så skal vi spise middag. Leke litt sammen med Mikkel. Og så blir det kvelden igjen, gutt. Jeg er nå på det som var soverommet til Guro og Petter forrige gang de bodde her. Nå har de jo hatt soverommet inn på det som var det gule rommet, for det er der senga, de har gadd ikke å flytte senga si fra det andre huset hit igjen, så de har jo brukt en seng som sto her allerede. Men de har liksom snakket veldig lenge om at de skal flytte senga inn på det gamle soverommet sitt igjen, for det er der de vil ha soverom, for da kan Petter ha eget kontor, for nå har han jo hatt hjemmekontor på soverommet. Og de hadde på en måte ryddet soverommet og gjort det klart til å få flyttet, men de har bare ikke fått flyttet senga. Men det har jeg og mamma gjort nå mens de har vært borte. Gjorde det på fredag, men jeg vlogget ikke det på fredagen, for jeg ville ikke at Guro skulle finne ut, for jeg ville ikke at de skal finne ut på forhånd. Så de skal liksom bare se det når de kommer hjem i natt. Men jeg og mamma fikk gjort det, og jeg har skiftet på senga, og jeg har redd opp. Det er litt sånn hjemmelaget nattbord til Petter, fordi Guro hadde nattbord på det andre rommet, men det hadde ikke Petter. Men så tenkte jeg at jeg kan vise dere det i dag. Fordi at nå, innen vloggen her blir lagt ut, så er jo Guro hjemme, og da har hun sett at senga hennes er på soverommet der han skal være. Det var det nattbordet som Guro hadde inn på det andre rommet, og så har jeg bare tatt en sånn oppbevaringsboks-ting og satt der, og så får Petter gjøre som han vil med akkurat det da, men jeg kan ikke bestemme det, men jeg fant ut at han bør jo ha et sted å legge ting han også, så da bare gjorde jeg det sånn, og så har jeg hengt opp det bildet som jeg lagde til dem. Jeg tror det var når de forlovet seg, men jeg er ikke helt sikker. Men det heller lurer jeg på om de må ta ned, for jeg tror ikke jeg fikk hengt opp ordentlig, så jeg er så redd for at de skal få det i huet om natta. Men jeg tenkte at det var jo litt søtt bare sånn å ha det der nå da. Jeg og mamma trodde det kom til å bli komplisert å flytte senga. Tingen var at det svære greiene dere ser der, den kunne man gli opp, og så ligger det 4 madrasser inni den, så vi flyttet jo bare 1 og 1 madrass. Så det var faktisk ikke så vanskelig å få flyttet den som vi trodde. Mamma hadde kjøpt med is til oss i dag, og jeg har bare smakt den varianten her i melkesjokoladeisen, ikke i daimisen. Det er sånn masse sånne små daimkruller på toppen. Kommer ikke ned til isen. Her jo. Og så bør kanskje, det kan hende om å stå og smelte litt først da. Så mye is for mamma. Og jeg tror kanskje han må stå og smelte litt, ja, mamma. Nei, han ble egentlig litt bedre nå. Jeg må bare jobbe litt for det. Føler også at det er litt sånn som med melkesjokolade og isen, at hvis man kommer forbi første laget, så er det litt lettere. Mikkel har lagt seg, men han har ikke sovnet enda. Og vi har hatt besøk av Lise, som har lekt og ordnet med Mikkel. Han må kanskje smelte litt da. Vi har spist is, Mikkel har sovnet, og nå skal jeg takke for i dag. Men før det, så har Marianne bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Guro får ikke tatt og sendt en hilsen dessverre, men hun skal hilse så masse. Og hun får heller ikke avsluttet i dag, for de sitter nå på flyplassen. Så derfor så sier jeg tusen takk for i dag for oss begge. Håper dere har hatt en kjempefin mandag, og så snakkes vi i morgen.